I dag funket det. I dag kom regnet, og det passet meg ypperlig. Her har du en kombinasjon mellom vannski, rulleski og farlig lek. Ja, jeg var veldig fornøyd med dagen i dag. Etter tre litt tunge konkurranser så hadde jeg gode ben i dag, så det er artig å ta med seg det nå inn mot en bra treningsperiode. Men du har virket litt sånn tung gjennom veka. Jeg har vært tung helt i dag egentlig, så hvorfor jeg har vært det er vanskelig å si, men nei, det har vært tungt. Og heldigvis i dag på hjemmebane her så fikk jeg en anledning til å vise meg frem, og det var artig at jeg klaffet. Hvordan var det å gå på hjemmebane? Det var fantastisk. Det var skikkelig stemning. Selv når regnvær her, så stillet trønderne opp, og med egen fanklubb i sykkelbakken, så måtte det her gå inn. Klæbo gjorde ganske bra. Hva sier du til det? Han var sterk. Han lå alene der, og viste enorm styrke. Det er imponerende å gå sånn alene. Jeg gjorde det i fjor, og det er tøft her. Altså. Det er et langt løp å gå alene. Men svensken kom på topp? Dessverre, men da drar han med seg denne forbannelsen inn mot vinteren. Det prøvde jeg i fjor, og det er vanskelig. Ja, er det sånn at hvis du gjør det bra her, så gjør du det dårlig på vinteren? Det er litt sånn. Det er en forbannelse over toppresøket. Gratulerer! Det er en av de fjellene som står ut her av ordfører i Trondheim kommune, Gita Vervik.